Yes, folkens, det stemmer. I dag har vi en islending på kanalen. Det er episode nummer 3 av meg mot eliteserieproffer, og vi har i dag en Ålesund-proff. Han spiller da på venstre midtbane, spiller også for det islandske, ja, landslaget. Og det er dritfett, vår første sånn der proff, sånn skikkelig proff, i og med at han spiller for landslaget sitt. Det er da Aron Elis Trandarsson. Jeg tror det var god uttale, og Aron, yes, I think it's Aron. If you're watching, thank you very much for playing against me. I dag skal vi i hvert fall gruse Aron. Vi skal knuse så langt ned i knusestøvlene som det går an. Vi har enda ikke fått to seire på rad. Vi har faktisk bare tapt den første og vinner den andre to ganger. Så forhåpentligvis så mikser vi opp litt i dagens episode. Men ja, bare klikk til like-knappen for det. Og i dag så er det en liten tilleggsinformasjon, fordi vi spiller faktisk på Xbox. Og da kan jeg endelig vise dere et sykt lag som jeg har forberedt for denne episoden. Astonishing! This is not just a dream, it's a wet dream of Give that man a contract. Så yes, folkens, det er laget. Altså, det her er sjukt. Vi har en legende i Hero. Vi har Marco Reus som spiss. Vi har mange spesialkort. Og tro meg, Aron, i dag skal du slite. Or today you're going to struggle. Ja, ja, men han er kanskje innom videoen, men han forstår sikkert ikke så mye. Men ja, jeg håper at du liker videoen i hvert fall. Så hvordan tror jeg dette går til å gå? Jeg tror det går til å gå mye bedre enn de tidligere episodene. Fordi PlayStation, det er en liten tilpassningsfase. Nå er jeg på hjemmebane, så nå er jeg null unnskyldninger. Hvorfor holder jeg på to fingre da? Jeg har null unnskyldninger, null whatsoever. Så vi går inn i første kamp. Aron, lykke til. Virtuell handshake nok en gang. Laget hans heter Cheap PL. Å, herregud! Aron har uten tvil det beste laget. Han har 4 legender, og det er ikke billige legender heller. Han har Cristiano Ronaldo, og han har Messi. Altså, hva er det her for noe? Jeg sitter her lettere sjokkert, jeg er rett og slett. Altså, han har et helt bias-lag, han har seg selv på midtbanen til og med. Han spilte også med Thiago på topp som kjemiårsak. Jeg gleder meg til å se spissen din, eller egentlig ikke, jeg gruer meg til litt. Ok, nå kommer han til å sette på pause med en gang, så jeg må prøve å score før det skjer. Åh, den er god, den er veldig god, se på Marco! Her kommer innbytte, jeg gruer meg veldig. Det er ikke noen pjuskespillere jeg spiller mot i dag, for å si det sånn. Ah, shit, åh, god redning. Åh, Neymar er spist nå, da han sikkert flyttet en Ronaldo, da, digg. Dette har veldig bra potensiale, megebra, legger den innover, og der er 1-0, digg! Halsvettig, men jeg tar det, vet du. Altså, Aron er god, her må jeg være på tå her, hvis ikke så taper jeg, men en første scoring som det oser kvalitet av. Ok, her har vi da Insigne, han stopper opp, gir den utover, fortsetter megebra. Åh, han jobber den opp igjen, se på Insigne. Så der, boom, og så boom, og så det er straffespark, er ikke det straffe? Her, hva vil du? Boom, åh, kom an, boom, ha, for en dobbelt redning. Det er det villeste jeg har sett. Åh, pølsebua! Åh, pølsebua! Åh, nei, det der var veldig bra! Au. Åh, det er bare, og så bare, åh, det er to finter på rad. Åh, det der var veldig fint, Aron, det skal du få for. Åh, han her er god, veldig god. Jeg kan ikke presentere nok. Statset er grisjevne, hvis du bare ser borti fra ballbesittelsen, for det der dominerer han ganske heavy. Åh, no! Åh, så er det Neymar hjemme, vet du. Åh, dette her er ikke bra. Ok, De Rossi, vi vet at han har mye styrke. Ta med seg den innover til Royce. Royce gjør et eller annet fiksfakserier. Det går veldig bra. Vi er all out attack, dette kan bli interessant. Han går med seg kjær nå da, her, nå er det i gang, så sett deg ned, du. Ja, forsvaret mitt er helt tilst, ikke stilt til det værende, ja, Cristiano Ronaldo, nå kommer du antagelig til å score. Æsj av meg, det er så kvarn. Aron, vi er ikke ferdige med det. Åh, dab på meg en gang til, så skal vi se hvor det går. Åh, jeg leder 1-0, jo! Da var kampen over, ja, digg. Ja, hva skal jeg si? Altså, Aron spilte megebra, han kan ta den der, med alle islendingene sine i dag, for i dag er det seirende dag for de. Men jeg er ikke ferdig. Det var først én kamp. Vi tappte den 3-1. Det gjorde vi i forrige episode også. Sannsynligvis så kan det bli en veldig hard andre kamp. Stats har jevnet seg ut. Altså, det her er ikke umulig i da andre oppgjør. Boom! Et helt nytt lag. Vi kjører mye BPL, men også litt av det tyske på venstre sida, og ikke bare det, vi kjører fremdeles liksom legende med Jordi Alba på venstrebekken. Jeg tror det her blir dritbra. Vis meg det der syke laget ditt. Altså, det er så kvalmt. Han har liksom verdens beste midtbane, verdens beste angrep, hvis du ser borti fra Gomez da, for han går ut med en gang. Og så et sabla bra forsvar også. Altså, nå må jeg være på 2F. Jeg er klar, buddy. Jeg er klar. Ok, Sturridge. Jeg legger den breit ut til da Sterling. Kan vi få opp noe her da? Nei. Det laget seg så helt sjukt! Messi, det er ikke for å bli farlig! Sett deg ned!
Jeg holdt det så lenge, og så kommer bare langskuddet fra Messi, og så må jeg begynne å hente opp den kappen her igjen. Det helt krise. Nei. Nå har jeg på ferten av en liten straffe. Det kommer til å bli en straffe her. Hvordan det mulig, ja? Altså, den går imellom beina dine. Æsj, forferdelige saker. Vi må ta med oss det positive, og det var den siste finta der. Fordi de statsa her er helt grusomme. Nå, mine kjære godt folk, jeg er ultra-offensiv, så enten så går det her veldig bra, eller så går det til... Boom! Putt den inn, da! Her kommer han, kjære. Nå skal han begynne å drible, vet du. Hei, jeg heter Aron. Jeg er 95 liter. Kom her, da. Nei. Det her kommer til å bli gold. Herregud! Er du morsom, Korselli? Du er helt tilbakestående, jo! Royce, legg den innover! Der skal det være goal! Boom! Kanskje vi kan få til en scoring her? Altså, den der er fin, det er et godt spill, og så legger vi den innover, og smeller til med en eller annen, jeg vet ikke hvem det er. Det er Kyle Walker! Den mest usannsynlige scoreren skårer mål på denne banen her. Ja, gud, skal man si at han er høyrebekk? Det vet jeg ikke hva det betyr, så ikke spør meg. Ja, kortvarig glede. Nei, nå hadde jeg faktisk trua. Og så bare kommer Aron og knuser alle mine drømmer. Åh, det der trist faktisk. Ja, kanskje vi kan putte litt til på målforskjellen da. Vinne den da. Bra, et siste angrep. Vi har fremdeles trua. Vi har ikke det, vet du. Åh, første dobbeltap. Det er så trist. Altså, ja, han er en profesjonell spiller, og jeg spiller antagelig... Nei, jeg spiller ikke med FIFA enn han, det tror jeg faktisk ikke, sånn oppriktig sagt. Altså, Aron var en fabelaktig FIFA-spiller, rett og slett, jeg har ikke en dritt annet å si. Altså, han er faktisk ikke flaut å ta over, tross det faktisk med at jeg var på Xbox. Men han var også på Xbox, som dere tydeligvis så, altså, det er et par legender. Yes, slik er tabellen, folkens. Altså, Aron går opp på førsteplass med ganske signifikant margin. Han har da 6 poeng av 6 mulige, og ikke bare det, han har en pluss målforskjell på 4. Altså... Han var en god spiller, jeg kan ikke si det på det. Så yes, folkens, dette var det. Husk å sjekke ut Aron på sosiale medier. Det ligger da i kommentarfeltet, beskrivelsen, et eller annet, hva enn du vil kalle det. Trykk der og følg han. Han er da en veldig god fotballspiller. Spiller da for det islandske landslaget. Og ikke bare det, spiller også veldig bra FIFA. Så han er absolutt verdt å følge. Klinger i hvert fall til 200 000 likes. Den var ambisiøs, den. 2000 likes, mener jeg. Beklager for den lille incidenten der. Men yes, klin til 2000, så kommer det flere episoder av denne serien. Ellers så har jeg vært en dulle, du har vært en sann legende. Og hva gjør vi? Jo, vi snakkes. Adios.